лет кошка, срок жизни у нее. Третьего недавно. Yeah, but just suck on it instead of chewing on it. Give me five. Oh, you're the cat. You're the good cat. You. Kitty, that's you. That's you. กินใหญ่กินใหญ่ Thank you.
På Snarum i Buskerud har Arnt Berge katta si. Men der har han også en foringsplass for fugl, og da kan vi jo bare gjette hva katta prøver på. Ja, men jeg har noe lyst til å se det her da. Så vi venter litt grann med å se. Det er en blåmeis, så. Så lynraskt ute. Skal vi se det en gang til i svart film? Ja, vi gjør det.